Alle som arbeider i SFO på skolen svært opptatt av å ha god oversikt og kontroll over barnas tilstedeværelse. I dag har de fleste SFO-avdelinger bare papirlister for å holde oversikt over dette. I dag gis beskjed om fravær enten på telefon, SMS eller e-post, noe som gjør det vanskelig å holde oversikt. Nå tilbyr Visma Flyt skole en enkel og grei måte å administrere dette digitalt på én plass. Med SFO til stedeværelse får du en oversikt over alle barna som skal være til stede. Du kan enkelt sjekke dem inn og ut. Dersom en lærer har registrert et fravær, vil dette automatisk bli registrert i SFO-løsningen. Elever som har halv plass vil bare bli registrert på de dagene som aktuelle. Dersom bestefar skal hente barnet, kan dette meldes inn i løsningen, og SFO kan føle seg trygg på hvem som henter. Man kan også registrere dersom barna har lov til å gå hjem selv. I tillegg er det enkelt å ta kontrolltellinger i løpet av dagen. Kontrolltellingene loggføres, noe som gir trygghet for alle. Ta i bruk denne enkle og effektive tjenesten for administrasjon av tilstedeværelse, meldingsutveksling, kontrolltelling samt inn- og utsjekking av elever i SFO. Det blir en helt ny hverdag for ansatte i SFO.